Det ser jeg bort. Siste runden på... Ja, siste runden. Tre, fire. Ha litt... Jeg må ha litt av kaoset herifra. Ja. Hva var det? Hører dere meg? Jeg setter det på nå, men nå kommer jeg inn og filmer dere, så nå trenger dere ikke å... Ja! Leko! Ah, bra!